alliansen, det jo et parti som har fått mye blest. Og jeg skal redegjøre for deg hvem vi og hvorfor vi stiller til valg I 2021. Vi det eneste partiet som ikke har valgkomiteer, som velger ut hvem du skal stemme på. Vi det første direkte demokratipartiet som stiller til valg I Norge. Fordi I alliansen så du direkte utnemt til å representere alliansen med din egen politikk. For vi tror politikken passer best der hvor politikken hører hjem. Og vi ser ikke noe grunnlag til hvorfor en koalisjonssuppe med en leder som skal overstyre skal være med å bestemme I ditt fylke. Ditt fylke må styres av dine folk. I ditt fylke, det jo det som folkevalg. Hvilket folkevalg har du hvis du har fullt av komiteer som skal plukke ut sine kamerater til å få lov til å stå på lista? Derfor så stiller alliansen til valg som frie kandidater. Og det her den politikken du får hvis du stemmer på meg I de fylkene der jeg stiller til valg. Vi ser at denne børsøkonomien skaper en globalisme nå. Det skaper en korporativ globalisme der de store internasjonale selskapene tar over mer og mer av næringen vår, næringen I alle land. Hva skal vi ende opp med til slutt da? Jo, det vi ender opp med det jo at de store plutselig eier av alt. Det ikke alliansens et mål. Alliansens et mål at Norge skal bevare sin næring og sin integritet. Vi ønsker at vi skal komme oss ut av EØS, Schengen, Agenda 21, Parisavtalen og alle disse avtalene her, fordi de binder oss til en globalistisk verdensøkonomi. Og når sånn skal si, så Norge kanskje et rikt land. Men når du kikker på småindustri I Norge, så har ikke vi noen store gedigne industrier som Coca-Cola og de her svære selskapene. Og vi ønsker ikke at Kraft General Foods skal starte AS Bondegård I Norge. Vi ønsker ikke at de her store selskapene skal ta over det norske strømmarkedet gjennom dårlige avtaler, hvor vi må betale mer og mer nettleie, mens de store sitter og tar ut mer og mer aksjekapital. Skal landet bygges med lov, så må landet ha folk som sterk. Og skal vi ha sterke folk, så må vi ha parti som hører på folket. Og det det partiet alliansen Alliansen det partiet som helt avhengig av å høre fra folket for å få til politikken vår. Derfor har vi heller ikke et skriftlig partiprogram. Vi har et partiprogram som lages av deg mens veien går, basert på noen grunnprinsipper hvor Norge først. Og så det et annet ting vi har lyst til å gjøre noe med. Det vi ser, det denne særbehandlingen hos enkeltindivider I landet. Og det her kan ikke fortsette. Vi kan ikke ha forskjellig lov for to forskjellige mennesker ut fra hvilke relasjoner de har I samfunnet. Så det jeg ønsker å gjøre, jeg ønsker å legge ned sivilombudsmann, spesialenheten for politisaker, og pasientombudet fjern alle de her falske ombudene som sitter og novelleskriver saker etter politisk korrekt. Finansklagenemnda for eksempel. Det jo et latterlig organ. Hvorfor skal vi ha et organ som sitter og etter trynefaktor omgjør virkeligheten til politisk korrekte noveller? Vi ser det I barnevernet, vi ser det I inkassobransjen med namsmann. Vi ser det når folk klager på ulovlige ransakelser. Og vi ser det også I forskjellsbehandling mellom statsborgere og innvandrere. Og det her vi nødt til å få en balanse på. Vi ser også at en gruppe varslere havner helt I bakleksa. De får ikke varslet I tide. Vi får ikke gjort noe med det I tide. Og den eneste måten å løse her problemet på, det at vi har et folkevalgt ombud som sitter utenfor de offentlige kontorene. De folkevalgte verneombud som du kan rapportere, du kan varsle til dem, du kan rapportere feil saksbehandling til dem. Du kan gå til det verneombudet når du føler deg urettferdig dømt, og
Vi på farlig grunn når det gjelder norsk domstol. Vi har kommet dit hen i Norge at i retten så har vi én dommer, ingen meddommere, og vi har ingen jury. Vi har ingenting, og den dommeren avsetter en dom. Og hvis det ikke er politisk korrekt, så får du heller ikke anka. Så det betyr at vi har én dommer uten rett til å anke. Hele Amerika ble bygd på dette her. USA ble bygd på det grunnlaget at amerikanere ble dømt av engelske dommere. Dommerne ble politisk korrekt, og de dømte i favør av sine venner og alt det her. Og dette er livsfarlig dømskraft. Det er vi nødt til å sette en stopper for, og eneste måten å stoppe sånne dommere, det at vi har et folkevalgt verneombud som varslere kan gå til, melde fra om det de mener er gærlig, få anonymisert seg selv og fremme saken sin. Og det er kanskje noe av den viktigste jobben alliansen har. Det er i dette valget å være det verneombudet som beskytter likeverd i dette samfunnet. For skal samfunnet bygges på tillit, skal samfunnet bygges på tradisjon, så må vi først og fremst ha lik behandling. Og skal vi få lik behandling, så kan ikke vi ha ombudsordninger som novelleskriver barnevernssaker, dommer, økoproblemer som folk har, som de rapporterer inn, konflikter ved kjøp og salg av bolig, der utfallet er helt rart i forhold til folkeoppfatningen, og det her får de ingen hjelp til i dag. Det er ingen hjelp å få i dag, det er novelleskriving i samtlige ombudsorgan, sivilombudsmann er en bløff, og det her er det eneste vi kan gjøre da, det er å lage et eget ombud, et eget folkevalgt verneombud, som kan ta seg av sånne saker. Og når det gjelder politianmeldelser, så ønsker ikke vi at en politimann skal sette og etterforske kollegaen sin til fordel for deg. Vi må flytte spesialenheten for politisaker. Vi må flytte den til militæret. Spesialenheten for politisaker er ikke politiet verdig å ha. Så opplæringen, makten og myndigheter som spesialenheten for politisaker har, den må flyttes til militærpolitiet. Og så må det verneombudet, det leverer da anmeldelsen anonymt over til militærpolitiet, som da etterforsker når polititjenestemenn trår over det mandatet som de har. Og når det gjelder forsvaret, så ønsker vi å redusere verneplikten til 4 måneder. Alle nordmenn bør ha en mulighet til å lære seg hva de skal gjøre i en katastrofe. Vi lever i en verden full av spenning, og vi vet aldri hva som skjer. Sånn som rekrutteringen tas ut i dag, så er det veldig mange som går glipp av muligheten til å avtjene førstegangstjenest. Og vi mener at forsvaret er fullt kompetent. Det har vi sett på Lauritzen for eksempel. Forsvaret er fullt kompetent til å lære bort det de trenger å lære bort på de 4 månedene. For vi kan ikke ha det sånn at du skal ha gode karakterer på videregående skole, og det skal ha en sammenheng med hvor god du er som soldat i tjeneste for landet. 4 måneder gir militæret en god mulighet til å plukke videre dem som skal gå videre, og det gir folk en god mulighet til å vite om de vil gå videre i forsvaret, samtidig som de ikke tar for mye av det livet som vi ellers lever i det sivile liv. Og den førstegangstjenesten på 4 måneder, den må inneholde mye ABC-trening, altså trening som med å oppdage gass, oppdage atomavfall og sånne ting. Det må ha mye førstehjelp. Dette har vi bruk for i samfunnet. Plutselig så får en fotballspiller, for eksempel hjerteinfarkt, og det kan skje på gata også, uten at det er et stort medisinsk hjelp i rundt. Og ved at flere folk har lært mer av det, vil vi stå bedre rustet. Naturkatastrofer, ved å lære seg og utvikle seg selv, så vet man mer hva man kan gjøre hvis noe skjer. Derfor så mener jeg det vil styrke samholdet, og det vil styrke mobilitetsmulighetene vi har til både enkle hendelser som skjer, store naturkatastrofer som skjer, og også sette oss i stand til å kjappere mobilisere i tilfelle vi skulle oppleve krig. Vi hører om kinesiske ubåter, aggresjon fra Russland, vi hører om alt det her i media, og den rette måten å forebygge det på, det er å gjøre om førstegangstjenesten til en 4 måneders militærtjeneste,
Der forsvaret har muligheten til å rekruttere, og der individene har muligheten til å bli det beste utgaven av seg selv. Og så kommer vi over til klima og miljø, naturkatastrofer, alt det her som skjer med miljøet nå. Og der vil vi i Alliansen, vi ønsker ikke at vi skal bruke skattpeng på subsidier, trampsykler som er laget i Kina, biler som er laget i Amerika, Tesla og alle de trampsykkelstøtten som kommer nå. For det første så er det forbruksvarer som er en kortsiktig investering. Vi ønsker heller å bruke de elpengene på din bolig. Vi ønsker at din bolig skal få billige, kortreiste solcellepanel og batteripakker. Vi har råstoffet i Norge, og eneste grunn til at vi ikke lager solcellepanelene i Norge, og alt det her, det er enten at vi ikke har kompetanse, eller vi ikke har vilje. Derfor så må videregående skole utdanne elektrikere til å kan og montere solcellepanel. De må utdanne rørleggere som kan og montere vannbåren varmeanlegg basert på den energien du vil få på huset ditt, ifra ditt skatte- og avgiftsfrie solpanel som du kan legge på taket, eller mikrovindmøller som produserer opp til 3-5 kW med strøm. Da snakker jeg små møller som du kan ha på plena di. Og spesielt for landbruket så vil dette være gunstig, for hvis du fjerner skatt og avgift på solcellepanel, montering av solcellepanel, batteripakken og hele det ledningsnettet, hvis staten slutter å være så grådig på det området, så kan vi konkurrere imot den internasjonale statskraftbedriften. Da kan vi velge om vi vil ta strømmen selv, eller om vi vil levere den på nettet. Da vil du få en åpen konkurranse, og vi vil vel ha konkurranse, vil ikke vi det da? Vi vil ikke ha det sånn at uansett hva du holder på med, så har du, ja, men du har bare én leverandør av strøm, og du er nødt til å betale avgiftene til det. De som har et tak de kan putte solcellepanel på, burde ingen grønn økonomi få skatte- og avgiftsfri, ingen moms, ingen skatt på solcellepanelene, og solcellepanelene bør lages i Norge, produseres i Norge, så vi skaper grønne arbeidsplasser og et miljø. Det vi gjør i dag er å produsere råstoffet, sende råstoffet til Tyskland og Kina og Amerika, og så får vi svindyre produkt tilbake. Det er ikke langsiktig bærekraftig for den neste generasjonen. Den neste generasjonen må være med på denne teknologiforandringen med nymoderne atomkraftverk, nymoderne vindmøller, bedre og bedre solcellepanel, bedre og bedre hydrogenmotorer. Denne teknologien, den må vi være med på. Og jeg mener at innen skolesektoren, så må lærerne nå henge på. De må henge på sånn at de har et pensum som er modernisert innen yrkesfaglig utdanning. Når folk går ut fra yrkesfaglig skole, så bør de fra elektro, eller fra rørleggeren, eller fra ventilatør, så bør de kan å forholde seg til den strømmen som leveres over solcellet. Det er ingen vits i å lære gammeldags måte å drive ting på, fordi det er ikke bærekraftig. Strømmen vår kommer til å bli kjøpt opp av utenlandske investorer, med mindre vi klarer å produsere strømmen vår selv. Det er den beste måten vi kan forebygge energibehovet til alle sammen der de bor. For den generasjonen her, det blir enten en atomkraftgenerasjon, der alle sammen tvinges til atomkraft. Hvis det ikke er, så finner vi løsningene i grønn teknologi. Skal vi være med på den grønne teknologiutviklingen, så må vi ha egne fabrikker som lager solcellepanel. Her i Norge, vi har råstoffet, la oss lage ferdigproduktet. Det er bare tull å selge ut sånn som vi gjør i dag. Det er en dårlig økonomi. Det vil også være med å styrke vei og samferdsel, fordi da vil vi at hus som står utenfor byene, har jo ofte større tak, fordi det er større hus, produserer mer strøm, og det vil generere mer arbeidsplasser. Du må service anlegget, og det anlegget må jo bli servicebehandlet av gjerne en lokal gutt, som er fra lokalsamfunnet ditt, som har dratt inn til byen og tatt utdanning, for det må han jo, for skolene er jo sentralisert. Så det vi får da, det er mer trafikk imellom av kunnskap.
Og ved at vi gjør det, så blir det mer interessant for politikere og gründere å utvikle hele veien, i stedet for at vi får den her fasaden der en del folk sier «Å ja, vi skal bygge ut bygden». De gjør ikke. De bygger ut sentrum, sånn som i Orkdalen. De bygger ut Orkanger. De bygger ikke ut Meldal, Snillfjord, Agdenes. Nei, der skal de ha dårlig veie, dårlig internett, stå nummer to i køa på utviklingsteknologi. Og det må vi få en slutt på. Vi må få teknologien ut, by og land, hand i hand. Og så må vi få vei, og vi må få internett, og vi må få dere på plass. Og eneste måten å gjøre dere på, det er at ungene har noe å reise hjem til. Og vær gründer innenfor serviceyrket, innenfor grønn energi. Det vil være en ny sysselsettingsmodell. Og det vil føre til at hver bondegård med så mye takflate som de har, vil jo bli en egen strømleverandør. Og det må serves, og det må serves av folk som vet hva de er igjen. Det vil gi oss den industriutviklingen som vi ønsker og som vi trenger her i landet. Det vil også gi oss muligheten til å få kommunikasjon mellom by og land. Det gir, fordi da er ikke bygda noe gammeldags som ligger 10 år etter sentrum. Bygda er noe som er med hele veien. Og så lenge bygda er med hele veien, og med det internettopplegget vi har og sånn, så vil vi også få mer konkurranse innenfor media. Og det trenger vi. Vi trenger absolutt konkurranse innenfor de områdene der. Fordi den sensuren som kommer nå, nå så jeg sist her at en fikk slettet en YouTube-video, ikke fordi at innholdet var feil, men fordi at innholdet var i uenighet med Verdens helseorganisasjon. Så hvis du er uenig med media nå, så sletter jeg innlegget. Og det er en type sensur vi ikke har sett siden Adolf Hitler på herja her. Og sånn svineri skal vi aldri ha igjen. En sånn måte å undertrykke mennesker på, som det tredje riket representert, det må aldri skje igjen. Og den eneste måten det kan skje på, det er at vi hever ytringsfriheten høyt, og at vi lar alle argumenter få komme frem, sånn at vi kan diskutere dem på en ordentlig og saklig måte, og ikke drive og gjemme unna ting vi ikke liker, ting som ikke er politisk korrekt. Altså hvis det som blir sagt er så vanskelig å svare på, at det ikke går an å svare på det, ja, da må man begynne å lure på hvor smart det er det vi har. Fordi skal vi være stolt av landet vårt, skal vi være stolt av å bo i Skandinavia, skal vi ta vare på den stolte skandinaviske arv, så er ytringsfrihet, rettssikkerhet og heimlaget teknologiutvikling det er det viktigste elementene vi har. Jeg håper at jeg har redegjort en del av hva alliansen står for, en del av det jeg står for, så hvis du velger å stemme på meg 2021, så får du et verneombud som bryr seg. Du får et verneombud som tar varslere på alvor. Du får et verneombud som respekterer at du har rett til å ytre deg sånn som du vil, og vi vil kjempe for det, og vi vil begrense, bøtelegge, stenge ut de mediene som fjerner folk av politisk propagandaløsning. Vi har for mye kameraderi, vi har for mye politisk propaganda. Skal vi bygge en ny fremtid i trygge tradisjoner, så er vi nødt til å ta det der på alvor. Så stem alliansen 2021. Stem på meg. Ha et godt valg.